Kjære landsmøte, 6 år har vi nå hatt med denne sosialistiske regjeringen. 6 år og 4 forskjellige statsråder som har styrt Barne- og likestillingsdepartementet. Og det har nå blitt toppet det siste året med Audun Lysbakken fra SV. SV, som har hatt en av de største sakene sine, er bekjempelse av fattigdommen. Kristin Halvorsen sa det jo at det bare med et pennestrøk så skal vi avskaffe fattigdommen. Ja, resultatet ser vi i dag. I dag har altså familier med dårlig økonomi fått 5 millioner til å kunne reise på ferie med. Men våkne opp, SV. Dette er faktisk ikke nok for å få vekk barnefattigdommen. Barneombudet og flere forskere var ute for et par veker siden og sa at et av de viktigste tiltakene, jo det var å heve barnetrygden. Barnetrygden har ikke vært hevet på 15 år. Det er det eneste Fremskrittspartiet som har i sine alternative budsjett forslag om å kostnadsregulere barnetrygden. Og hva så vi sist helg? SV hadde landsmøte. Og det er ikke grenser hvor forslagene kommer fra SV, og hvor skattekåte SV-politikere er. Inge Martha Torkelsen, hun gikk ut og sa, nei, nå må man legge skatt på barnetrygden. Det er noe av det dummeste jeg har hørt. Tenk at vi skal da altså legge skatt på de 970 kronene som folk får for hver barn. Nei, da vil vi må utfordre SV. Hvis de virkelig mener noe og gjør noe med barnefattigdommen, så gjør noe med barnetrygden, for det gjør Fremskrittspartiet. Men når det gjelder denne regjeringen, kjære landsmøte, så er det nesten ikke grenser hva de klarer å finne på. Systemet og ideologien til denne regjeringen, den er mye sterkere enn omsorgene for ungene våre. I dag står der over 200 barn i kø for fosterhjem. Over 70 av de barna kommer fra Rogaland. Det er et bevisst valg fra denne regjeringen, som helt klart og tydelig de siste årene har bygd ned gode institusjonsplasser, og for det at de skal inn i fosterhjem. Så kan Fremskrittspartiet være enige i at det er godt for ungene å komme i fosterhjem for de som trenger det. Men du kan ikke begynne å bygge ned inn gode institusjoner før du har et alternativ til disse ungene som virkelig trenger hjelp. Og i dag, eller for et par dager siden, så setter denne regjeringen ut en anbudskonkurranse. Og da kom ideologien til SV fram. De utelukker gode private aktører for å bare satse på ideelle og offentlige tiltak. De setter systemet foran ungene. Har virkelig Lysbakken tid til å vente på at alle de andre, ideelle organisasjoner skal levere inn anbud? Har han tid til å vente på at det er altså å se hva de klarer å komme opp med? Nei, det har du ikke, Lysbakken. Og det er altså over 200 barn som ikke har tid til å vente på dette. Nå må vi begynne å tenke på kvalitet og mangfold i barnevernet. Disse ungene har krav på vår hjelp, og vi må begynne å tenke nytt. Vi må begynne å se i familiene, i nærmiljøet også til disse ungene, om det er folk som kan være fosterfamilier. Det vi ser nå i dag revidert, er at Lysbakken kutter i det kommunale barnevern. 8 millioner tar han for det kommunale barnevern som skal gå til byråkrati. Dette advarte Fremskrittspartiet imot. Kjære landsmøte, dere politikere nå som skal på valg, dere må gå hjem i deres kommuner og så se hvordan situasjonen i barnevernet er hos dere. Sånn at dere slipper å oppleve det som en ordfører fikk når han da fikk et svar fra helsetilsynet. Og jeg var ikke klar over at det stod så ille til i min kommune. Gå hjem og gjør noe for de ungene som trenger hjelp ifra oss der ute.